Så godt, altså. Tilbe Herren, ikke det? Jo. Ja, nå ler jeg det. Du har hørt det herlig. Nei, jeg ler selv det. Ja. Ja. Den var på. Den var veldig på, den her. Gjøres med sånn skikkelig pinsevenn. Er den på? Ja. Det var bra. Det er kanskje noen som lurer på hvorfor det tar så lang tid før vi liksom slutter å synge. Og det jeg venter på, jeg venter på at du skal slappe av nok til at Den hellige ånd får lov å komme. Og det tar tid. Vi er trege. Og hvis du sitter der og tenker, åh, enda en sang, enda en sang, enda en sang, så tar det bare enda lengre tid. Det er noe med å kjenne at vi har stilt vårt hjerte til ro. Og noen tenker, hvorfor må vi ha disse engelske sangene? Jo, vi har faktisk mange nye landsmenn iblant oss. Så vi må faktisk lære oss til å kommunisere med alle nasjonaliteter. For kongen vår, han hadde jo en tale nå i dette hageselskapet, hvor han sa det at nordmenn, har forskjellige ting, men de har også, nordmenn har også da forskjellige språk, selv om de er norske. Så vi må nå alle. Så det var nok tørrprat. Jeg synes det er veldig rart å være her, egentlig. Og vi skal ikke ha den fokusen. Jeg tenkte, hva slags fokus skal man ha her i helgen? Id nevnte på dette her med at vi har mistet Rakel. Men allikevel, så jeg fikk kjenne Rakel i bare 7 år. Men Rakel var helt vill etter sånne møter. Hun elsket sånne møter, hvor vi bare slapp Gud løs. Og jeg tror det at hun hadde blitt ganske morsk på meg og sint på meg hvis jeg hadde sagt at nei, vi utsetter møtet. Jeg tror ikke Rakel hadde likt det hun hadde sagt. Kom igjen, kjør på, 100%.
Så vi skal denne helgen så skal vi rett og slett bare ha de beste møtene for å ære og hedre Rakels minne. Rett og slett midt iblant oss. For vi har masse gode minner. Masse. Og vi har jo bare blitt forfremmet til herligheten da. Så det er jo de som er hjemme som har savnet. Jeg har lyst til å fortelle deg et helt ferskt vitnesbyrd. Er det greit? En helt fersk historie. Det er viktig å fortelle hva Gud gjør. Og det er viktig å fortelle disse tingene rundt det. Så jeg skal forsøke å fortelle, siden jeg har et videokamera som går på, så skal jeg forsøke å fortelle sånn at jeg ikke sier noen navn eller noe sted. Men jeg har lyst til allikevel å fortelle dette, for jeg synes dette er så typisk Gud. Vi får lov til flere av oss å reise og inspirere flere steder. Og så var det noen av oss som fikk lov til å komme til et sted hvor det var en dame der som var veldig syk. Hun var kraftig angrepet av fibromyalgi. Og hvis du ikke vet hva det er, så er det en sykdom som går veldig på muskler og nerver, og du får hevelser, og det er ganske smertefullt. Det kan være sånn at du ikke kan ta på huden. Det er en forferdelig sykdom som svært mange lider av i større eller mindre grad. Årsaken, det strides de lærde om, men i hvert fall denne damen, hun var veldig hardt angripig. Så du kunne ikke ta på huden hennes uten at det gjorde vondt. Ektemannen hennes, han kunne ikke bare holde rundt da, sånn vanlig, for det gjorde bare vondt. Og beina hennes var kjempehovne, og du kunne se det på buksa, at den var veldig tett rundt leggene. Og du kunne se at hun sleit, og hun kunne ikke stå så lenge heller, for da fikk hun veldig vondt under føttene. Hun hadde problemer også med bekkene og korsryggen. I løpet av den helgen da, så bestemte vi at vi skulle be for henne og mannen hennes. Og så er vi da flere som gjør det. Jeg kaller sammen såkalt teamet av de menneskene som var med og ba. Og så gikk vi alle da på og begynte å be. Og vi la hendene på og vi begynte å be. Og denne damen, hun opplevde at Gud kom så kraftig at hun falt på gulvet. Og det er jo ikke noe nytt. Dere som kjenner disse møtene her vet jo at det å falle er ganske vanlig her. Men når hun lå der, så lot hun Gud arbeide. For hun ble liggende under Guds kraft. Og vi ba for det, sørget for at noen passet på å holde handa på, mens vi andre, hun var ikke alene. Og mens hun lå der, så begynte hun å få veldig vondt i kroppen. Fordi det var vondt å ligge sånn. Men hun kjente en tyngde av den hellige ånd så kraftig at hun hadde ikke lyst til å reise seg. Men hun hadde så vondt at hun tok hendene sine og la under korsryggen for å støtte. For å orke å ligge enda lenger. Til slutt så klarte hun ikke mer, så hun måtte hjelpes opp på en stol så hun kunne få sitte. Men vi fortsatte å be. Og Guds nærvær var fortsatt like tungt. Og hun bestemte seg for at hun skulle ha Guds hjelp. For noe som begynte å skje var nemlig det at en av de som var der visste ikke at hun hadde vondt. Så begynte å stryke og klappe og ta på, og det er veldig vondt når du har vondt. Så søstra til denne her syke damen sa det at hun må ikke gjøre det, for det gjør så vondt. Sånn må du ikke gjøre. Og da sier denne damen, ja, men det gjør ikke vondt. Smerten er borte. Og jeg sier, er det ikke vondt? Ingen smerte i armene i det hele tatt. Det var helt borte. Og det er jo så sterkt, bare det. Men hun hadde jo mer kropp enn armer.
Og hun tenkte, jeg gir meg ikke. Så hun var sånn nesten sint. Og det var mye lyd. Og det var mye bråk. Og det var mye støy. Og det hørtes vel ut som hun fødte barn. Mer eller mindre. Men det var så sterkt fordi at hun hadde bestemt seg. Gud, nå må jeg ha svar. Nå må jeg ha hjelp. Jeg vil bli frisk. Så hun satt på den stolen, og flere var med og ba, og de ba for beina hennes. Og smertene begynte å forsvinne, men de var ikke helt borte. Til slutt så var det så sent at noen måtte jo dra hjem. Så vi måtte på en måte gi oss da. Og så tenkte vi at ja, vi får fortsette litt dagen etter da og be, men det ble liksom ikke noe tid til det. Cirka en uke etterpå så spør min mann, Bjørn, for da er vi jo besøker henne, og så spør han, si meg, hvordan er det med deg? Så reiser hun seg opp, og så viser hun at beina har, at hevelsen har gått ned i beina. Ikke helt borte, men sånn at buksa sitter løst rundt leggene. Og det har hun ikke gjort på mange år. Og så sier hun det at hun har ikke lenger vondt i armene. Men hun hadde fortsatt vondt i bekkenet og i ryggen. Og litt grann i beinet. Så rett før jeg dro opp hit, så kom det en melding til. Hvor hun forteller at på lørdag, altså for nesten en uke siden, så slapp smerten i bekkenet og i ryggen. All hevelse er borte i armene og i beina. Hun kan gå turer. Og hun er nesten 100% smertefri. Ja, Gud er god. Ja. Men hva var det? Hun var i Guds nærvær. For det var ikke fordi at en person la hendene på, eller en annen la hendene på, eller det var ikke på grunn av en eller annen spesiell, at jeg da som predikant la hendene på, eller en av oss andre. Vi var med og ba alle sammen. Men det var Gud. Fordi hun ble der. Og hun ble der. Og selv om det var mye lyd, og selv om hun syntes det var litt flaut, og selv om det var litt spesielt, så sa hun, jeg skal ha det her. Jeg ligger selv om det gjør vondt. Jeg sitter, jeg fortsetter, jeg gir meg ikke, jeg skal. Og i det Guds nærværet, så startet Gud en prosess. Som gjør at hun nå da, jeg vet ikke hvor mange år hun har vært så syk. Jeg tror det er veldig, veldig mange år. Dette er ikke en tenåring. Og hun er ikke noe sånn halleluja, følelsesmenneske. Ikke noe sånn veldig hopp og sprett. Veldig forsiktig dame. Men når hun forteller at hun kan gå tur igjen. Og at smerten er borte. Og at hevelsen er borte. Da tenker jeg, det er noe med Guds nærvær som gjør at ting skjer. Og dere vet, jeg preker jo om Guds nærvær hele tiden. Men allikevel så er det noe med dette her med at vi har så dårlig tid. Vi er så utålmodige. Hvis ikke noe skjer med en gang, så spretter vi opp. Nei, ingenting skjedde. Nei, ok. Men denne her prosessen som da har foregått med denne damen over lengre tid, det forundrer meg. Og jeg kjenner på en beundring av Gud, av hvordan han er i stand til å berøre mennesker, altså nærværet av Gud, fulgte med henne etter møtet, og hjem til huset, og dagen etter, og dagen etter, og dagen etter, og dagen etter. Nærværet fortsatte å virke i kroppen hennes. Til helbredelse. Og
Og jeg tenker det mange ganger hvor kjappe vi til at når vi ferdig med et møte, så skal vi løpe igjen, for vi skal se nyheten, eller vi skal se et eller annet program, og så skal vi holde på med våre, skal vi holde på med et eller annet. Altså, vi så kjappe til å skifte gir, til å gjøre alt det vi skal gjøre. Og så glemmer vi at Gud faktisk har blitt med oss hjem. At han arbeider i oss. Så lenge som han får lov. Og det her med å være bærer av det nærværet, jeg tror det er så viktig. Og når du da ser på overskriften for helgen, hva har du i huset? Så må jeg si, jeg må spørre meg selv, Solfrid, hva har du i huset? Jeg håper det Guds nærvær. På mandag, og på tirsdag, og på onsdag. Alle dager hele uka, ikke bare på møtene. Men også når verden går deg imot. Også når alt er flott og fantastisk. Også når du har mye å gjøre. Men at Guds nærvære er der, for det helbreder. Det gjør noe med ditt indre menneske. For hun sa en ting til også, som jeg venter litt på resultatet. For hun sa noe annet. Hun sa, det er akkurat som det er noe inni her. Inni hjertet, altså inni følelseslivet. Det er som om det er noe inni her som løsner. Som det er noe inni her som slipper. Noe som har vært vondt, noe som har vært vanskelig lenge. Og når du får den indre, dype berøringen av Gud, hvor han helbreder hjertet ditt og følelsene dine, så kommer helbredelsen, så sprer den seg ut i kroppen og ut i ledd og ut i fingre og ut i alt sammen. For Gud er opptatt av ånd og sjel og kropp. Hele mennesket. Jeg regner med denne her er min. Nydelig. Det er noe med det her med at, hva har du i huset? Jeg håper du har Gud i hele huset. Ikke bare på bakrommet. Hvis du bruker det bildet da, som at du på en måte, hvis du bruker bildet av et hus, at du er et hus, et tempel for den hellige ånd. Så tenker jeg, hvem åpner du døra di for? Hva åpner du døra di for? Hvis du er huset, åpner du døra di og slipper inn misunnelse? Åpner du døra og slipper inn sånne motløse tanker? Åpner du døra di og slipper inn for eksempel litt sånn alternative ting? Litt grann yoga, litt mindfulness, og litt healing og litt sånne ting. Åpner du døra og slipper det inn? Ja, men det er jo bare litt. Det gjør jo ingenting. Det er ikke farlig det, er det det? Jeg kan ikke være så fanatisk. Åpner du døra di for mismot, for tvil? Eller åpner du døra di for kjærlighet, glede, fred, sannhet? For tro? For håp? Fordi at det er jo vårt ansvar. Det er ikke noe sånn, det som skjer, det skjer, kan ikke si det mer og alt det der. Det er jo vårt ansvar hva vi fyller huset vårt med. Og hvis vi har Jesus på en måte på bakrommet, og så har vi alt annet der bestemmer vi, så er det jo ikke så lett for Jesus å slippe til å helbrede alle rommet. Litt alvorlig prekken. Ja. Men det må til. Fordi at Jesus er hellig. Og hvis ikke du har fått det med deg, så hellig ånd er hellig. Navnet hans er hellig.
Gud er hellig og ren. Og om du skal fylles av hellig ånd, så er det litt greit å rydde litt i huset først. Det er det. Vi hadde en møteserie her for litt siden, og da var det svært mange kristne som faktisk ikke visste at de ikke kunne blande ting. De visste ikke at de ikke kunne blande altså forskjellige typer av disse her nymotens astrologi og healing og akupunktur og alle disse tingene som er så vanlige i dag. De visste ikke at det ikke var så veldig sunt for en troende. Og flere av dem, de var veldig opptatt av å se på sånn som åndenes makt, og de hadde hjelpere, og de hadde engler, og de hadde litt av alt i sånn Märtha Louise-greier, og de hadde litt av hun der andre som påkaller døde, jeg husker ikke hva hun heter for noe, det er samme hva hun heter også. Men altså, de hadde liksom litt av alt, og så forstod de ikke hvorfor de sleit i troslivet sitt. Så sa jeg det at, ja, men hva sier de ti bud? Du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Gud. Ja. Jeg sa en av de ti budene, det er det aller første budet, ja. Ja. Først av alt, du skal ikke ha andre guder enn meg. Og hvis du ser på en del av disse forskjellige tingene som er så populært i dag, så har det utspring i guder. I gamle religioner. Mye av det kommer faktisk fra indianere. Disse her drømmefangerne og steiner og dyrebilder og disse tingene her er faktisk fra indianere. Og dette her, det er noe som på en måte kristne folk bruker masse tid på å fylle huset sitt med. Og så sier Gud, du skal ikke ha noen andre guder enn meg. For Gud er hellig. Han er en. Og han er sjalu. Han er veldig sjalu. Han elsker oss så dypt at han vil ikke dele oss med noen andre. Han vil ha din hele og fulle oppmerksomhet hele tiden. Fordi han ønsker å vise deg sin kjærlighet hele tiden. Og så ønsker han å møte deg og fylle deg med dette nærværet. Mange tenker på kristendom som en sånn religion, som en måte å leve på. Men det er ikke det. Det er en dyp og sterk relasjon. Mm. Og når du har denne dype og sterke relasjonen, hvor du kjenner at han bor i deg. Han har flyttet inn. Og han har flyttet inn med hele himmelen. Med alle ressurser. Med alle gaver. Med alt som finnes i himmelen. Og han har sagt, alt mitt er ditt. Han har flyttet inn i ditt hus. Så, hvis du da sier, jeg har ikke noe. Jeg kan ikke noe. Jeg er ikke noe, så har du misforstått, for du har alt i Kristus. Absolutt alt har du i huset. Jeg er jo tenåringsmamma. Og det vanlige er at både min tenåring og hennes venner, det første de gjør når de kommer inn i mitt hus, det er å gå i kjøleskapet. Jeg vet ikke helt hva det er for noe. Det er et instinkt. Det er sånn, og hvis det ikke er noe i kjøleskapet, så er det mamma.
Det jo ingenting her. De alltid sultne. Min tenåring på 15, hun sier bare det at den som gir meg mat, elsker jeg. Hun tenker bare på mat og sove. Mm-hmm. Det bare å gi henne mat, så smiler hun. Altid sulten. Men det fordi hun aktiv. Hun alltid aktiv. Hun alltid ute og beveger seg. Hun på plass. Hun her, hun der. Hun danser, hun trener. Hun møter venner, hun i kirken. Hun holder på med noe hele tiden. Så hun bruker opp alt som hun får. Så hun alltid sulten. Altid sulten. Hun også sånn når det gjelder Jesus. Det jo begge disse jentene jeg har, da, men spesielt nå snakker jeg om henne. Hun sånn når det gjelder Jesus. Fordi hun har med seg Jesus overalt. Og hun snakker om Jesus hele tiden. Og hun bruker opp alt hun får av Jesus hver eneste dag. Og hun gir det bort hver eneste dag. Hun leser Bibelen og er nysgjerrig hver eneste dag. Og kommer hjem til mamma og sier, «Mamma, jeg sulten! Fortell meg mer om Jesus!» Kan vi snakke om Jesus? For du sulten. Og jeg tenker på Guds folk. Kan det være at noen sultne fordi de bruker så mye av det de får? Og andre ikke fullt så sultne fordi de liker å bare sitte rolig? Det var så herlig her, før vi hadde fått begynt her, så var jeg der ute og skal liksom ordne kaffe og aner fred og ingen fare. Og på utsiden der sånn, så står det da et herlig menneske og lurer på å få komme inn. Jeg kommer tidlig fordi at det, ja, for jeg vet, ja, du vet vi skal be fra klokka halv. Ja, det derfor jeg kommer. Ja. Og du kan se det der sånn. Jeg sulten. Jeg må ha mer. Jeg må ha mer Gud. Jeg må ha mer mat. Jeg vil være på møte. Jeg vil være sammen med de hellige. Jeg sulten. Jeg har brukt opp alt jeg har. Jeg må ha mer. Har du mer i kjøleskapet, Solfrid? Mer! Og den slags hunger elsker Gud. Jeg tenker når folk kommer til deg da, så sier de at «Åh, jeg sulten. Har du noe mat?» Så håper jeg du vet at du har utrolig mye i det huset. Fordi Gud har puttet det der. Og det litt det denne helgen handler om, at vi skal prøve å grave fram noe av det Gud har puttet inni deg. For ja, på det bildet som på plakaten, så det teskjer. Det fordi de fleste av oss må ha det inn med teskje. Jeg må ha det med veldig små teskjer. Veldig mange teskjer. Men også så det bildet av frø. Sennepsfrø og mange andre forskjellige slags frø det i disse her skjene. Og så det litt krydder. Noen sånne spices. Og det noe med det at hvis du ser, vi må se ekstra godt på bildet når du går ut, for bildet på døra. Så det også søla litt. Alt ikke oppe i skjene. Jeg tenker det at hvis du tar en liten titt i skapet ditt, så vil du finne at du har veldig mye sånt, men du vet ikke hva du skal bruke det til. Og du vet ikke hva slags frø det og hva de skal brukes til. Men det Gud som har puttet dem der. Og noen av disse frøene, de tro. Tro til helbredelse. Tro til at barna dine skal bli frelst. Tro til å kanskje få en annen jobb, eller altså, hva noe enn du ber om. Noen av dem kanskje for at du skal få lov å plante frø hos andre mennesker.
Du har egentlig hele livet ditt fullt. Fordi Gud har puttet så mye der som spiredyktig. Han har sagt dere skal få kraft. I den hellige han kommer over dere. Til å være vittner. Ja, det betyr at da har dere også fått verktøy. Da har dere fått de her frøa. Dere har fått de her tingene. Og jeg lurer på noen ganger, altså, når jeg kikket på disse her skjeene, så tenkte jeg i forhold til det. Jeg lurer på om noe om dette her kan være litt sånn krutt, ja. Vet du sånn, se på de gamle filmene, vet du, dette her kruttet som de putta i de muskedunderne, vet du, de der. Har du ikke et annet ord for det da? Ja, i hvert fall så smeller det godt når du tenner på det. Apostlenes gjerninger. Kapittel 3. Det står jo om det i kapittel 2, om den hellige ånd ble utgitt på pinsedagen, sant? Og i det den hellige ånd kom, så skjedde det utrolig mye med disse disiplene. De ble forandret, totalt. Og sånn som Peter for eksempel, han var en ulærd fisker. Han var ikke en prest. Og i det den hellige ånd kommer over han, så forandres han. Og plutselig så er det disse frøene som Jesus allerede har puttet der nede, som plutselig tydeligvis får bli vannet av den hellige ånd, så det spirer og gror. Så når Peter holder talen sin, etter at han blir fylt med den hellige ånd, så taler han ifra gamle testamenter, ifra skriftrullene, ifra de gamle tekstene, som om han har lært dem i alle år. Han kunne egentlig ikke disse skriftene, han. Han var ulærd. Men plutselig så kan han alle disse her tingene. Han taler som en hvilken som helst prest eller fariser om ting som står skrevet og nedskrevet som han egentlig ikke skulle kunne. Det står dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og det står at Guds ord er innplantet i dere. Altså, du har det inni deg. Det ligger der hele påsen. Og når den hellige ånd kommer, så plutselig så taler du om ting du ikke visste at du kunne. Du taler, og du taler, og du taler, og du taler, og du tenker, ja, verden, hvor kom det her fra? Og Peter, han taler på en sånn måte at 3000 mennesker blir frelst på den dagen. Og ikke bare blir de frelst, de blir døpt også. Og ikke bare blir de døpt, de blir lagt til menigheten også. På en dag. De hadde ikke ett års bibelstudium for å bli døpt en gang. Går det an? Vi må jo lære dem. Ja, de rakk ikke det der. Jeg tror ikke de 3000 rakk å bli kvitt hverken ekstra koner eller noen ting, ja. De blir bare lagt til menigheten med en gang. Og så har du da, i kapittel 3 da, så har vi det her herlige, hvor Peter og Johannes er på vei til tempelet, sånn som de pleide. Ved den 9. time, det er klokka 3, altså midt på dagen. De pleide å gå for å be. Og så skjer det her, og jeg har grublet på dette mye, men jeg vet ikke om jeg skjønner så mye av det, men jeg kan jo prøve å dele det for det. For det står her da, vi kan ta fra vers 2. Og en mann som hadde vært lam fra mors liv av, ble båret dit, altså til den tempelporten, den fagre da, det står det om litt før der. Hver dag la de ham ved den tempeldøren som kalles den fagre, for at han skulle be dem som gikk inn i tempelet om almisse. Da han så Peter og Johannes på vei inn i tempelet, ba han om en almisse. Peter så fast på han sammen med Johannes og sa, «Se på oss!»
Han så da oppmerksomt på dem i håp om å få noe av dem. Men Peter sa, sølv og gull eier jeg ikke. Men det jeg har, gir deg. I Jesu Kristi Nazarens navn, stå opp og gå. Han grep hans høyre hånd og reiste han opp, og straks kom det styrke i hans føtter og ankler. Han sprang opp og sto og gikk omkring. Han fulgte dem inn i tempelet, hvor han gikk omkring og sprang og lovpriste Gud. Og hele folket så han gå omkring og love Gud, og de kjente han igjen at det var han som pleide å sitte ved den fagre tempeldør for å få almisse. Og de ble fylt av undring og forferdelse over det som har hendt ham. Vers 16, bare for å hoppe litt fram, så sier de, og ved troen på Jesu navn har dette navnet gitt styrke til denne mannen som dere ser og kjenner. Troen som har virket ved Jesus har gitt ham full følelighet tilbake, slik dere alle kan se. Sølv og gull har jeg ikke. Men de visste hva de hadde i huset. De visste hva de var bærere av. De visste hvem som bodde i dem. Og de visste at Jesus hadde sagt, i mitt navn skal dere. Og så videre, og så videre. De hadde Jesu navn. Og de visste at i det navnet var det nok kraft til å sette denne mannen fri. Og da tenker jeg igjen, hva har du i huset? Er du klar over at du har kongenes konge, herrenes herre, den hellige, legen over alle leger, frelseren med alt han eier og har, han har du på innsida. Jeg tror den dagen vi skjønner det til fulle, hva vi har i huset, da tror jeg det at vi skal begynne å bevege oss på en helt annen måte. For når du da har hele himmelen på innsida, så skal ingenting være umulig for deg, sier Bibelen. Ja, men jeg føler det ikke sånn, Solfrid. Har du åpna døra di for noe som ikke skulle vært der akkurat nå? Hjelper ikke hva du føler. Bibelen er sannhet. Og sannheten er at du er bærer av Guds rike. Ja, jeg tuller ikke. Det er helt sant. Du er bærer av Guds rike. Og Jesus, han sa, Guds rike er inne i dere. Ja. Ikke at Guds rike skal komme inn i dere. Men Guds rike er inne i dere. Og i det øyeblikket som du vet det, og du vet at Guds kraft er i deg, og du våger kanskje å legge hendene på noen og tenke at «Oi, det er jo bare litt tynn hud imellom her», så kan det hende at plutselig at Guds kraft slår inn i neste mann. Hadde ikke det gjort noe? Det hadde vært litt gøy. Det er litt ålreit. Jesus vil at vi skal formidle hans herlighet. Han vil at vi skal formidle hans herlighet til en døende verden. Og hva er Jesus? Han er bare flytende kjærlighet. Han er ren kjærlighet. Han har ingen fordømmelse. Han er ikke en dommer, han er ikke slem, han er ikke ond. Det finnes ikke mørke i ham. Gud er bare god.
Han bare god hele tiden. Det finnes ikke noe mørke i ham, det finnes ikke noe sinne, det finnes ikke noe hat. Han ren, betingelsesløs kjærlighet. Og det har vi glemt å forkynne, tror jeg, i mange år. Og hvis du villig til å la hodet ditt forstå at den kjærligheten han har, den bor i deg, så forstår du at du elsket, og du bra nok. Og da kan du også gi det ut til hvem som helst. Og når folk kjenner seg elsket, så kommer de. Jeg har lyst til å fortelle med fare for at det skal være gjenkjennelse der også, men det litt, de ferske vitnesbyrdene de beste, det ikke det? Det aller siste, liksom. Det skjer jo så mye forskjellig rundt forbi, men det jo akkurat den siste var jo... Det var så vakkert fordi at på samme sted som denne andre ble helbredet, da, så var det en... Var det en nyfrelst mann som hadde tatt med seg datteren sin. Og denne datteren, hun var jo ikke så gammel, jeg vet ikke, kanskje var 17, jeg litt usikker, for man skal ikke spørre en dame om hennes alder. Nydelig ung jente. Men i hvert fall, så hun ble med pappaen sin på møte, og hun sitter... og hører på forkynnelsen med store øyne. Du har aldri vært på et sånt møte før. Og etterpå så skulle vi be for og med hverandre, og da passet jo jeg på å ta tak i henne. Liksom, min. Jeg må passe på. Så spurte jeg henne forsiktig hvordan hun hadde det med Jesus, om hun trodde på Jesus, og om hun hadde... bedt noen frelsesbønn på noe tidspunkt. Man skal være litt forsiktig, man skal ikke bare... Dette unge mennesker. Det viktig at man ikke presser mennesker inn, fordi hun var jo ikke myndig heller. Så jeg spurte henne forsiktig da, hvordan det var, og så sier jeg... Også mens vi prater, så kan jeg se... Så kan jeg se tårene begynner å renne. Og Gud rører ved. Og det så vakkert å bare se når Gud rører med mennesker sånn. Og så spør jeg da, har du lyst til at vi skal be om at Jesus skal flytte inn i hjertet ditt? Og hun nikker gjennom tårevåte øynene. Og så sier jeg, da går vi litt til sides, for det var litt sånn støy der. Sånn. Så vi var to stykker som gikk sammen med henne da. Og vi ber med at det frelse... Og det nydelige var, altså dette var en ung jente, så hun hadde jo liksom, det var sminke som rant, og det var liksom litt sånn. Men jeg så inn i øya hennes, så skvatt jeg litt. For det var akkurat som jeg kunne se Jesus der inne. Det noe med det der med at lyset på, men ingen hjemme. Har du hørt om det? Ja. Men plutselig så kunne jeg se livet. Jeg kunne se lyset. Jeg kunne se at de øynene de glittret med en helt ny glans, en helt ny gnist. Noe helt nytt var kommet inn i henne gjennom denne her. Gjennom denne enkle frelsesbønnen så kunne jeg se at nå var hun bærer av Jesus. Nå hadde hun Jesus på innsida. Og da var jo jeg kjapp på, ikke sant, så sa jeg, ok, nå du en kristen, nå skal jeg vise deg. Så da tok jeg han her, så sa jeg, ok, nå skal vi be for denne damen her. Skal jeg vise deg hvordan? For vi skal også gjøre disipler. Vi skal lære dem og vise dem. Men du kan faktisk se inn i øynene på et menneske. Så kan du se at de bærere av Guds kraft. Må ikke dere se hverandre så dypt inn i øynene etterpå, da?
Jeg ser noen se på hverandre her, ja. Mm. Men vi er faktisk ikke som alle andre. Vi skal ikke være sånn som alle andre. Vi er Guds folk. Vi er hans folk. Vi er hellige. Vi er kalt. Vi er utvalgt. Vi er satt til sides for en helt spesiell hensikt. Og vi er bærere av hele himmelen. Guds rike er inne i dere. Hva har du i huset? Når du kommer hjem i kveld, så ta en god titt i speilen. Ta en titt på deg selv og tenk, hva er det for noe inni der? Kanskje det er mer enn jeg tror? Det skal du være helt sikker på. Det er mye mer der inne enn du tror. Og det er på tide at du begynner å bruke det du har i huset ditt. At du begynner å rydde opp. Kanskje det er noe som ligger helt bakerst inne i kottet et eller annet sted. Noe som du på en måte ligger der, og så er det alt det andre skrotet foran. Hvis du har det like rotete som meg, så har du det sånn. Det er på tide å rydde vekk forskjellige ting. Og la gullet komme fram igjen. Fordi at Jesus trenger deg, og han kaller deg til tjeneste. Amen. Ja. Ja, vet du hva? Det er på tide at Guds folk begynner å forstå hvem de er. Vi har sovet alt for lenge. Det er så mange som trenger oss. Trenger åndelige mødre og fedre. Som ikke ser på seg selv. Åh, jeg har så lite. Åh, det er så smått og dårlig. Uffa meg, hvis jeg bare hadde. Ja, nei. Det jeg har, det gir jeg deg. Åh, det er så smått og dårlig. Uffa meg, alt er så fælt. Åh, jeg er så elendig i menigheten. Og jeg er så dårlig predikant. Og lovsangen er jo helt forferdelig. Og uffa meg. Ja, det er mange som er sånn. Det jeg har, det gir jeg deg. Tror du det er noen som vil ha det der? Ingen vil ha det. Ikke du engang. De vil ha Jesus. Og han bor i deg. Du har det de trenger. Mm. Og jeg tenker deg at hvis du lar den hellige ånd dynke deg litt ekstra, så kan det hende du blir helbredet i samme prosessen. Men så kan det godt hende også det at noen av disse her tingene, at du vil kjenne at du igjen kommer tilbake til den første kjærligheten. At du igjen kjenner den der det bruset av at jeg er den Gud sier at jeg er. Jeg kan gjøre det Gud sier at jeg kan. Alt er mulig. Alle ting er mulig for den som tror på Jesus. Og det har ikke noe med alder å gjøre. Det har ikke noe med om du er for ung eller for gammel eller noe som helst. Det har ingenting med om du kan gå eller ikke gå. Det har ikke noe med om du bruker rullestol eller om du bruker briller. Jesus vil bruke deg. For menneskene roper etter Jesus. Til min store forundring så ser jeg at det er svært mange kristne som ikke vil ha det her. Jeg skal bare gjenta en ting før jeg lukker boka. Bud nummer én. Hva var det? Husk
skal ikke ha andre guder enn meg. Hvem sjef I livet ditt? Ingen andre guder, ikke deg selv engang. Bare Jesus. Og da alt mulig. Det på tide at Guds menighet reiser seg. Det på tide. Kjære venner, vi har jo så mye greier. Altså, nå du har jo, det jo en eksplosjon av folk som kommer ut av skapet. Det en eksplosjon av mennesker som driver med forskjellige ting og tang. Det en eksplosjon av at vi skal ha forskjellige ting og tang I kirken som ikke hører hjemme der. Det en eksplosjon. Guds folk må reise seg. Guds folk må være Guds folk igjen. Guds folk må igjen være et hellig folk. Ikke et kritisk folk, men folk som reiser seg I Guds kraft og inntar det landet som han har gitt. Vi skal ha tilbake Norge for Jesus. Vi skal ha tilbake byene for Jesus. Vi skal ha tilbake barn og barnebarn og oldebarn og alle disse menneskene som vi har bedt for I årevis. Vi skal ha dem tilbake til Kristus. Og det på tide at løven av Juda våkner I oss. At vi reiser oss. Og igjen inntar den posisjon som Jesus har gitt oss. Han har gitt oss autoritet. Han har gitt oss makt til å gå ut og til å vinne mennesker til hans rike. Ikke si til deg selv at jeg har så lite. Da kaller du Gud en løgner. Alt mitt ditt, sier han. Du har alt. Bare begynn å bruke det. Og hvis ikke du ser det, så kommer han til å vise deg det. Amen. Som dere vet, så har vi sterke ettermøter. Det selvfølgelig åpent for deg nå også. Som alltid. Hvis du kjenner at du trenger å komme innenfor Gud og kanskje legge fra deg noe, så det viktig at du gjør det. Det står I Bibelen omvend dere. Og det betyr ikke noe sånn forferdelig greier. Det snakker om bare fatt av et annet sinn. Tenk på en annen måte. Det ikke noe verre enn det. Begynn å tenke på en annen måte. Begynn å tenke på Guds måte. Så hvis du trenger det, så tar du en runde med det med Jesus. Du trenger ikke noen svære bekjennelser på det. Hvis du trenger å bli fylt av den hellige ånd, så det godt at du kommer fram og blir bedt for. Og så det selvfølgelig det her med hvis du ønsker å oppleve noe lignende som denne dama jeg fortalte om. Så har du nå fått en liten smak av en oppskrift. La Gud berøre deg. Bli liggende selv om det gjør vondt. Og ikke gi deg. For Gud gjør det på sin måte.